Prosessindustrien i Norge er helt fantastisk. Den ligger i alle deler av landet. Den er blitt bygd opp gjennom 100 år, og vi har bygd opp en fantastisk kompetanse. Det er en kompetanse vi nå skal ta i bruk for å utvikle oss inn i det grønne skiftet. Men den kompetansen vi hadde i går, den vil ikke treffe i forhold til det vi trenger kompetanse i morgen. Derfor er det så viktig at vi får skolebenken inn på arbeidsplassen, og at vi får arbeidstakerne opp på skolebenken, at dette skjer innenfor rammer som kan fylle hverdagen til folk, økonomien til folk, som gjør at vi utvikler de industrielle arbeidsplassene, utvikler utdanningsinstitusjonene våre i et samvirke, slik at vi opprettholder den konkurransekraften vi har utviklet gjennom 100 år i hele Norge, når vi skal inn i det grønne skiftet. Det grønne skiftet kommer til å bety mange store forandringer. De kommer enten vi vil det eller ikke. Vi kan ta posisjoner, vi kan utvikle arbeidsplasser, vi kan være de som vinner de nye arbeidsplassene, som står på skuldrene av de arbeidsplassene vi har. Men da må vi ta til oss ny kompetanse, da må vi utvikle ny kompetanse. Det er vi verdens beste til å gjøre. Den jobben skal vi gjøre, og derfor så ber vi dere, sats på norsk industri, sats på kompetanse, sats på fremtiden.